Ja, da har jeg begynt å rydde litt i bua her. Det ble veldig trangt. Og så har jeg støvsuget litt da. Og et problem, det er jo den saga der. Den stoppa for meg. Så jeg lurer rett og slett på om det har kommet sagstøv inn i motoren, så den må jeg skru av og sjekke senere en gang. Men først og fremst så er det rydding og kasting av ting som ikke jeg trenger. Jeg har alt for mye greier rundt omkring, så her trengs det en opprydding. Jeg kom på noe lurt, tror jeg. Det her er en gammel stålampe egentlig, som jeg har festet i veggen der borte. Og her hadde jeg en anordning til et kamera. Men nå fant jeg på noe lurt. Bare jeg har høl her, og så skal jeg montere den magneten der. Og så kan jeg bruke magneten til å feste det GoPro Session-kamera her. Inn sånn, og da kan jeg vri det i alle retninger. Så det skal jeg prøve nå. Den store magneten ble litt for tung, så jeg tok tre av de små rundene. Da henger den akkurat, så da kan jeg filme. Skal vi se, skal jeg ta og sette det på. Og da kan jeg filme rundt her nede som jeg jobber. Enkelt og greit. Sånn. Kanskje jeg setter på en magnet til. Og så har jeg planta på stubben til epletreet der borte. Og kjøpte tomatplante og stemor, som er i kassa ved kjøkkendøra. Men der borte da, så er det pelargonia, og så er det grønn hengeplante. Og staudene, de kommer for fullt. Thank you.